skal dø, Crazy Mad Cow. Hvem faen slår meg midt her? Hvem er det som slår meg? Der! Det er Eskil. Nå slår meg igjen. Og du også, Dennis, din perr! Din perr. Killed by... wow, det var Eskil. Hi. Jeg ser han, jeg ser han, jeg ser han. Jeg ser Eskil, hi. Jeg ser Eskil, hi. Følger etter han. Alle bare teamet på han nå. Der. Åh, oh, for fuck, say fuck deg, Dennis, din jævla fitte fuck. Det var, jeg ble, ja, nei, det var I am the hunter. Lol. Jeg har ikke peiling engang, ok? Åh, oh, jeg sleia Eskil, lol. Han kommer ned, tror jeg. Du! Din ku! Nei! Du! Jeg hater han. Jeg hater han kua. Han skal dø. Kuen og Eskilhai skal dø! Hvem var det? Det var kua. Det var deg. Vet du hva? Nå! I'm triggered! Vet du hva, nå begynner du, du bare gi... Du er liksom, event skal liksom ta ro med personen når han rager, men nei du! Du er sånn rage-fuel, du! Du er sånn... things rage. Da! Dennis, du har vært en pitt mot alle sammen. Du har gjort ikke mot meg, nei, men mot alle andre. Mange ting, ok? Onde ting. Fikk deg med 10 hjerter også. Get wrecked, fam. XD. Nå er gutter bare i litt rage-modus, hører jeg. Nå er den jeg stiller. Eller i konsentrasjonsmodus. Ja, akkurat. Ja. Lull. Hæ? Hvorfor har jeg 8 piler? Hvem faen er det som kjøpte meg der? Det var deg. Hvis det var deg, dør du. Fuckin' stødde min jævla putt. Hvor faen er du? Der er du! Hallo? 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 Mikrofonen min koblet seg ut. Jeg slo så hardt i bordet at ledningen gikk ut. Fuck deg, Dennis. Ja, men du, jeg ser deg. Jeg vet det der er deg, din pikk.
Å nei, du skal ikke si hallo til meg. Au, fingeren min. Jeg slo jo så hardt i bordet at det er vondt. Jeg hoppet ut for. Åh, han er det, nesten alle sammen er lukket ut. Klod. Er det deg? Det er deg. Jeg bryr meg ikke, Åh, det er en jævla kuen! Bokstavlig talt. Nei, ikke gjør det du. Der, takk. Jeg tok han, ja. Fuck. Sånn, jeg hopper bare ut for det. Den er så løsning. Å, hei, Dennis! Hallo, Dennis! Å, din dritt. Fuck deg, Dennis. Det var Mr. Fluffy 03 som fikk det. Heldigvis så drepte ikke du meg. Jeg bryr meg om Mr. Fluffy. Drep meg. Bare så lenge ikke du dreper meg. Åpner du først, damene først. Åh, oh, fuck deg, du troller meg til og med det, vet du. Din jævla dritt. Hva da? Hva da? Dette er høyt når du driver og sier sånn, åh, åh, åh. Fuck deg! Er du nedenfor? Fuckings pit.
Tastaturknapper fløy.
Om tastaturet mitt, hva sa du? Ja. Nei, jeg vet ikke, ting popper av. Kopp. Nei. Jeg er ikke så snill. Nei, jeg er ikke det. Nes? Har du en... Nei, glem det. Jeg fant kontrollknappen. Dennis. Nå har jeg kontroll. Hæ? Det her, i et nøttestall. Oi sånn, nå krasjer jeg noe. Oi sånn. Her, ja. Så var det som skjedde. Jeg må se på et bilde av eksibeltastatur for å finne hvor tasten er. Nei, jeg finner på nøtt her. Vent da, key. Da.